Så, ja, nå er vi på. Hallo alle Hei. Sammen! Nå har jeg gjort noe veldig spennende her I dag. Jeg har tatt turen opp på Nordfyns høyskole og se hvem jeg har funnet her. Det noen som kjenner den dama? Jeg håper det. Ja, det Grete Gullingsen Mo. Og hvorfor har jeg funnet deg her? Vet du hva, June? Jeg har I 3 år blitt invitert til Nordfynske høyskole, som driver med patchwork-kurser om sommeren. Ja. Og jeg har vært der, dette mitt 3. år, og blitt invitert her, og lærer for mange blide danske flotte damer, og noen norske har jeg også med meg. Ja, og fordi dere som ikke kanskje vet så mye om dansk geografi, så vi på Fyn. Det vi. Ja. Ikke så alt for langt unna der hvor jeg bor, og derfor så var det ekstra gøy å ta turen opp og så møte deg her nå. Det var veldig gøy du kom også. Vi har jo samarbeidet I mange år, June. Ja. Så jeg, da vi traff hverandre sist, så sa jeg at du må komme innom og se hvordan vi har det her. Ja. Så, og da tenker jeg kanskje, nå står vi jo foran noen kvilter her. Ja, og det var liksom det tema vi startet med første dagen. Vi tok utgangspunkt I en blokk, som dere ser 3 tepper på baksiden her. Dette det store teppet. Og så har vi et sånt mellomstort og et lite. Og her har jeg laget modeller som egentlig basert på en serie med stoffer fra Caroline Friedlander fra USA. Og den blokken vi har brukt, den heter Squares and Angels, en amerikansk gammel blokk som du ser der oppe. Vet du hva, nå tror jeg, fordi jeg tror det ganske mange som interessert I de blokkene, og I stedet for at vi står og filmer I selfie mode, så snur jeg bare rundt. Gjør det. Og så kan du peke litt, og bare, så skal vi se, hvis vi klarer det her. Sånn, da, nå ser dere litt grann av de som faktisk sitter og holder kurs, og vi forstyrrer dem litt, grann, men jeg tror det går bra. Sånn, Grete, nå har jeg deg fint I rammen her. Ja, ikke sant? Så da startet vi på... Først så hadde vi foredrag søndag kveld, da vi ankom alle sammen, og da snakket jeg litt grann om det vi skulle gjøre hele den uken, men også hva som inspirerer meg til å gjøre det jeg har gjort I mange år. Jeg har jo skrevet mange bøker, og hatt en rekke kurs over hele verden, men særlig her I Skandinavia og Norge, så klart. Ja. Denne gangen så har jeg valgt ut en blokk som da igjen heter Squares and Angels, som jeg da har sydd I 3 størrelser som dere ser på tavla der. Det en veldig enkel blokk å jobbe med, og det som på en måte har vært tema i denne delen av uken, det at vi jobber med valører. Vi deler stoffene våre opp I mørke, mellom og lyse stoffer, sånn at formene på blokkene og hele komposisjonen og formen på teppet kommer frem, særlig hjelp av valører. Så her det store sengeteppet, og så har vi babyteppet her, hvor blokken noe mindre, og så det den miniblokken til slutt, som en sånn, det jeg kaller brikket I brett. Ja. Jeg så glad I å lave sånne små tepper som passer akkurat I et serveringsbrett. Og her syr vi på rasterkvikk, eller på frislin uten lim, for dere som ikke vet hva rasterkvikk og det en veldig sånn enkel måte å jobbe på når en jobber med små blokker. Ja. Og hvor smått kan man sy, liksom? Sånn liksom den minste blokken som grei å forholde seg til, og da jobber vi da med sånn rasterkvikk på baksiden. Ja, veldig smart. Hvordan det, tar du den bort når du har sydd den? Nei, den blir bare stående I. Ja, så det går veldig fint. Det veldig mykt, og det reagerer ikke på varme eller strykerne eller noen ting. Nei. Og resten av dagen I dag så skal vi jobbe med som noe som dette tema vi har den uken. Vi kaller det for den blå uke. Ja. Og da, nå skal vi vise, og vi skal jobbe med gamle skjorter som får nytt liv. Og gamle olabukser som får nye ben å gå på. Så nå skal jeg vise veldig mange av teppene som jeg har I den ene boken som jeg skrev og som kom ut I 2015, som heter Kult å sy. Og I den boken så en stor del av boken har jeg viet til
dette her med gamle, gamle skjorter som får nytt liv. Ja. Jeg jo veldig opptatt av at vi skal gjenbruke litt av alle tekstilene vi omgir oss med. Sånn at det å kunne da bruke litt gamle skjorter, det er spennende. Ja, her ser vi. Er det den samme teknikken? Nei, ikke det. Jo, nei, det en annen teknikk. Der det bare kvadrater. Og det vi skal jobbe litt med nå i denne gruppen, det sånne hurtighjørner som du ser på den blokken du ser der. Veldig spennende. Og i morgen så skal vi jobbe med hus. Både hus som rette og lette og enkle å sy, og så skal vi jobbe med litt skjeve, rare hus. Ja. Og noen vil gjerne da kombinere teppet de har laget med denne teknikken, kanskje med en rekke med spennende hus på toppen. Nei, så spennende. Oi, det høres veldig, veldig morsomt ut. Ja, ja. Skal vi se, nå tror jeg, kan vi se om vi kan snu igjen her nå. Sånn, der kom vi begge to igjen. Der vi med, ja, veldig gøy. Så som dere skjønner, så jeg jo veldig glad for at jeg har fått lov til å komme inn og titte og se hvor mange spennende ting dere lager. Men du har en annen bok her også, ser jeg. Ja da, her har vi også litt forskjellige temaer som vi skal jobbe med videre med. Skal vi se, kan du holde den litt opp? Ja, det kan jeg gjøre. Ja. Det den andre Kult og Sy-boken da, som kom i 2017. Ja. Ja. Så fra de to, og jeg jo veldig opptatt av å få de unge med til å sy. Mm. Veldig mange jo flinke til å sy, men de har ikke sydd så mye patchwork. Nei. Sånn at, og derfor så, og det jeg jobber hele tiden med, det jo veldig sånne enkle modeller. Ja. Og vi tar utgangspunkt og bruker kvadratlinjaler. Sånn at så det veldig lett å få. Så du bruker linjaler når du skal skjære? Nye linjaler når vi skal skjære. Ja. Mm. Veldig spennende. Ja. Da tror jeg må fortsette å undervise. Ja, men det skjønner jeg, selv om det hadde vært veldig gøy å få vite enda mer, men da får man kanskje gå et kurs i stedet. Ja, ikke sant? Det alle velkommen til. Ja. Men da tror jeg at jeg skal takke deg så mye, og så får du fortsette videre her. Og takk for besøket. Jo, takk. Veldig hyggelig. Du tok tid til å komme. Ja, koselig å få lov å komme. Og til dere som ikke vet det, kan vi få lov å rope, skal vi synge en sang? Skal vi gjøre det? Den allerede sunget. Ja, men jeg vet det, men i dansk, skal vi synge den danske sang for Grete? Så vender jeg den her, jeg gør sånn her. Skal vi synge? Fødselsdagssang. Er det noen, der vil være med og synge fødselsdagssang for Grete? Ja. Da tager vi happy birthday. Nej, skal vi ikke tage den danske, for det mange norske der på. Ja, nu kommer det. Er det Gretes fødselsdag? Hurra, hurra, hurra! Hun sikker sig en gave få, som hun har ønsket sig jo, med dejlig chokolade og kager til. Og når hun hjem fra kursus går, hurra, hurra, hurra! Så skal hun hjem og holde fest, og den, der kommer med som gæst, på dejlig chokolade og kager til. Til slut vi råber højt i kor, hurra, hurra, hurra! Giv Grete længe leve, mor, og sine ønsker og det må.